Hei, hei. De første dagene i denne koronatida så kjente jeg aller mest på en velsignelse i forhold til at det ble mer ro på hverdagen og familielivet. Og det er et savn som jeg egentlig har kjent veldig mye på. Det var godt å ha tid sammen som familie og mer tid til det som jeg syns var viktig. Men ettersom dagene har gått, så har det òg vært ganske en prøvelse å være hjemme og ha hjemmekontor alene og ha ansvar for tre unger, to skoleunger, en propell på 3 år. Og både ungene har gått litt på veggene, og jeg har gått litt på veggene. Og tålmodigheten min har blitt prøvd. Så var det en kveld Roar spurte om vi skulle ta litt lovsang sammen. Og jeg kjente bare at i dag har jeg ikke fått til noen ting. Jeg har vært sur på ungene. Jeg kjenner meg sur ennå. Jeg har liksom ingenting å gi. Men så kjente jeg som et stikk inni meg at Gud minnet meg på at det var ikke meg lovsang tiden med Gud handler om. Det handler om han. Hvem han er, og hva han gjør. Og det ble en sånn befrielse for meg, og det var helt skjønt å lovsynge etterpå. Og bare fokusere på hvem han er. Istedenfor hva jeg føler, hva som har skjedd i løpet av dagen. For det er ikke det det handler om. Og i Romerne kapittel 11, vers 36 står det: For fra ham og ved ham og til ham er alle ting. Ham være ære i all evighet. Amen. Da vil jeg ønske deg òg en nydelig dag i Guds nåde.